Ja, da får vi fram bedre øyne av skolepøyt. Helt spontant og ufattelig. Ja. Da blir det et sceneskifte. Da skal bedre øyne av folket komme inn og ta seg i oppsatte her, så da blir det litt skolerikning og sånt. Da lov å prate. Spiser kaker og trenger kaffe. Vi skal avslutte konserten med en av de nyere. Det en som heter Øystein Sjøvang Heimdal, som skriver mye for korps. Litt sånn i likhet med Farre, så skriver han først og fremst for det korpset som en dirigere selv. Men det blir også da utgitt sånn at vi andre kan nyte godt av den musikken. Vi skal spille en vars som heter Spring, og det passer jo bra nå, for nå det jo spring eller vår. Så hvis alle sammen klar. Klarer du? Ja, når begge tuba peker opp samtidig, da det bare en dypere sjanse.